Da skriver vi altså 1. september, og sist døgn så ble det altså registrert i Norge 1785 smitta av koronapandemien. Og Pål Steiran, du er kommuneoverlege i Sigdal og Krødsherad, Modum. Hvordan ser du nå på den situasjonen som vi har? Er du, som Espen Rostrup Nakstad sier til VG, bekymret? Ja, jeg må uttrykke bekymring for den raske smitten vi har nå om dagene, både nasjonalt, men også som vi ser lokalt i våre nærområder. Siste uke er 5 smitta i Sigdal. Krødsherad er heldig, der er det 0 foreløpig. Men Modum har slitet i siste ukene, og vi har 14 i isolasjon og 21 i karantene som det er nå. Så det er tett oppfølging av smitteveier for å begrense dette her så mye som mulig. I tillegg så vil jeg nevne at nabokommuner utenom oss, Ringerike for eksempel, har store utfordringer nå, her i risikonivå 4, hvor de har store utfordringer med smitten, og må da iverksette ytterligere tiltak enn de nasjonale for å prøve å bremse det så fort som mulig. Henrik Mørk, du er beredskapssjef i Sigdal. Får disse opplysningene ifra nasjonale myndigheter og nå ifra kommuneoverlegen din deg til også å bli bekymret? Ja, det er jo selvfølgelig uheldig at vi går inn i en og er inne i en ny smittebølge, ikke minst i forkant av en influensasesong også. Og bekymringen min knytter seg jo hovedsakelig til de kommunale tjenestene, fordi at vi er sårbare, spesielt da på helse og i omsorgstjenestene. Ja, hvordan kan de bli rammet nå i en ny bølge? Nei, altså, det er jo som dersom en blir smittet og blir syk, så blir man jo satt i isolasjon. Man må i karantene. Og vi ser jo også at langtidsvirkningen ofte kan føre til at man blir lengre sykemeldt enn som så. Og som nevnt, vi er sårbare på bemanningssiden, og vi ønsker jo å opprettholde tjenestene til befolkningen. Og for å unngå å måtte prioritere på hvilke tjenester som må holdt på sagt nedskaleres, så er det viktig at vi opprettholder smittevernet alle mann. For å sikre at vi ikke får smitten inn i tjenestene. Men Pål Steiran, som lege, nå er det jo faktisk mest flest unge som blir smitta. Er ikke det mindre farlig? Jo, vi vet det at de unge som regel får mindre symptomer, er mindre syke og mindre alvorlig sykdom. Men det er det at de kan smitte andre, og vi vet jo også nå at selv fullvaksinerte kan bli smittet av dette her. Så derfor er det viktig at vi holder fokus på de generelle smitteverntiltakene for å unngå smitte. Og vi vet også det at det er ikke nødvendigvis på skolearenaen og sånn at smitten spres. Det er kanskje mest på fritidsaktiviteter. Så det er viktig at vi alle har fokus på det, og igjen huske på de generelle smitteverntiltakene, at man ikke går ut hvis man har symptomer eller syk og blir testet da, og at man holder denne meteren som vi hele tiden snakker om. Men nå er jo da skolene i Sigdal på det som heter grønt nivå i denne trafikklysmodellen. Er det aktuelt, hvis det blir smitteutbrudd eller større smitteutbrudd, å gå over på gult nivå igjen? Hvis smitten øker, så har vi jo nå et system hvor vi tester skoleungdom spesielt da, på en enklere måte, og de kan teste seg ut av karantenesituasjonen. Hvis det viser seg at vi får mye smitte i en klasse, så kan det godt hende at vi må gå over til at den hele klassen settes i karantene. Det ligger et tall på 25% av elevene i en klasse som er grensa i forhold til at vi må gå over til et annet nivå, og det er et tiltak som iverksettes før vi eventuelt velger å gå tilbake til gult trafikklysnivå i skolen da. Henrik Mørk, er det nå aktuelt at de begynner å stramme inn på bestemmelsene i Sigdal? Sånn generelt? Ja, vi
vurderer jo fortløpende hva som er rådende situasjon i Sigdalen. Og vi har tett dialog med kommuneoverlegen selvfølgelig. Og vi har god og tett dialog med også øvrige helsemyndigheter, sånn at dersom det skulle være behov for oss å stramme inn, enten det er lokalt eller regionalt, da, så gjør vi det. Så fremt det faglig sett er et behov for det. Kan nå vaksinering, flere vaksinerte, på en måte redde avhjelpesituasjonen? Hva sier du om det, Henrik? Nei, altså, vaksinasjonen er jo en del av hovedløsningen for å få bukt med en pandemi. Slik at, ja, vi har god oppslutning rundt vaksine i Sigdal, men det kan også bli bedre. Og dess flere som blir fullvaksinerte, dess sikrere er man mot for oss å redusere smittefaren, sånn at vi får bra med vaksinedoser, og det settes doser til de som ønsker, og vi har altså kapasitet til å gi vaksine til de som ønsker. Så oppfordringen er at alle som fortsatt ikke har takket ja, gjør det, for da er man del av den felles dugnaden det er å få slutt på denne pandemien. Pål Steira. Ja, jeg støtter det Henrik sier der, og vaksinering er nå første prioritet i forhold til de virkemidler vi iverksetter ressursmessig. Og vi vet jo nå at nå vaksinerer vi 16-17-åringer, sånn at den gruppen blir tatt, og det kan også bli aktuelt å vaksinere de som er under den gruppa. I tillegg vil vi også vaksinere nå risikopersoner med tredje dose i spesielle grupper som går på immunsupprimerende behandling. Så jeg vil også innstendig anmode de som ikke har vaksinert seg av de voksne om å gjøre det nå. Nå er det snart slutt på massevaksineringen, og det er drop-in vaksinering i alle kommuner. Så bli med på den dugnaden og ta den sjansen som er nå å vaksinere mens vi har massevaksinasjon oppe, fordi senere så vil det være noe mer utfordrende. Da må hver kommune bestille hvor mange vaksiner de har tenkt å bruke de kommende ukene, og det vil gå tregere. Så jo fortere man går inn og vaksinerer seg, jo fortere er man med på å beskytte lokalt og nasjonalt. Hvis det skulle ganske kort trekke en konklusjon, hvordan er situasjonen i Sigdal nå, Pål først? Nei, vi har økende smitte i områdene rundt oss, og også lokalt, som vi modig har slitt i noen uker. Sigdal er nå på vei oppover, så det er viktig at vi igjen tenker på disse grunnleggende smitteforebyggende tiltakene, og som jeg mange ganger har sagt, det er faktisk lov å bruke munnbind også i butikken, selv om det ikke er noe påbud om det. Og huske denne meteren, og alltid hvis man blir syk, får symptomer eller noe, at man tester seg før man går på jobb eller går på skole. Henrik? Ja, jeg tenker jo at bevisstheten rundt at denne pandemien hverken er over eller kommer til å gå over om kort tid, den må være tydelig i befolkningen. Når vi ser på de globale smittetallene, så er de også på vei opp, og vi blir påvirket av hvordan det ser ut både nasjonalt og globalt, med nye varianter, og vi kommer ikke til å nå en ende av denne pandemien på en god stund enda. Ja, vi kommer til å bli bedre beskyttet, men vi må ta høyde for at vi kommer til å stå i denne situasjonen i lang tid enda. Og så gjelder det jo da å være dette seg bevisst, sin egen rolle, sin egen måte å håndtere det på, ta hensyn til hverandre, og sørge for at de grunnleggende smitteverntiltakene sitter. Så går vi gjennom det her sammen, så blir det også bra til slutt.